Ok, det er en dame her. Og hun går rundt med skaut, og hun er grå i håret og ganske barmfager og har støvler og skjørt. Og hun er, sånn som jeg ser henne, så er hun pluss minus 60. Det kan godt hende at hvis de er noen ganger litt trege om morgenen, at hun faktisk går opp og vekker dem. Ja, for at det skal være på klokka. Mm. Hvor er det hun vil finne på å vekke dem? Det er rundt der, kan det være. Det hørtes jo veldig tidlig ut. Ja, det hørtes tidlig ut, men jeg vet ikke. Kanskje man var så tidlig i fjøset i gamle dager. Gud vet. Men det kan godt hende at hun og han mann er fra samme tid. Ja, og at de er i kanskje et ektepar, eller at de har en tilknytning på et eller annet vis. Men det var ikke så veldig dårlig energi her, synes jeg. Nei. Det synes jeg ikke. Hun var nok et godt menneske som bare vil det beste, og et arbeidsjern, og et driftig kvinnfolk, for å si det sånn. Men hvem er det som driver og løsner disse kuene til stadighet her, da? Vet du, jeg må bare si det jeg får, men jeg får noen sånne fjøsnisser som springer rundt her og ape. Om det er ja, faktisk. Hva slags vesener er det, da? Jeg ser bare noen sånne korte hender og korte bein og litt sånn liten rund nese og litt sånn kinnskjegg her. Det er to sånne smånisser som springer rundt. Og den ene virker som den er mer en gutteaktig, da, mens den andre virker som en mer mann, mer voksen. Og deres intensjon er vel også at de vil gjøre det beste for dyrene. Dyrene skal være fri.